skal jeg ha en sånn Black Friday-haul, og egentlig så har jeg ikke handlet mesteparten på Black Friday som jeg skal vise dere i dag. Men jeg var på Black Friday og handlet noen ting, og så har jeg også handlet i dag, som er dagen etter. Men jeg har også så mye å vise dere som jeg har handlet i sommer og i høst, som jeg ikke har vist dere enda, så dette her blir egentlig en veldig stor haul. Så jeg tenkte at jeg bare kunne kombinere det, og så kan vi egentlig bare sette i gang. Så siden jeg har kjøpt så sinnssykt mye, jeg sitter i et hav med innkjøpsprodukter nå, for å si det sånn, så gjør jeg det først sånn at jeg viser sånn klesrelaterte ting, og så sånn sminke og ja, beauty, og så andre diverse ting. Men vi kan jo starte med det som jeg er mest fornøyd med, og det største tingen jeg kjøpte på Black Friday. Den er tom da, for å si det sånn. Jeg har nemlig kjøpt Timberland-sko, og de er så fine. Jeg ønsket meg de i nesten 2 år nå, sånn 1,5 år. Og jeg elsker de, jeg er så forelsket, og åh, de er så utrolig fine. Og ja, egentlig så var det ikke jeg som betalte for dem da, fordi det er en tidlig julegave fra foreldrene mine. Men jeg sa til dem at de var billigere på Black Friday. De koster jo egentlig sånn 1800, og så fikk jeg den for 1500, så... Og så kunne jeg fått den nå mye tidligere, så... Jeg bare elsker disse her! Og merket er Timberland, og skobutikken heter Pau Sko eller noe sånt nå. Så de er så pretty! Og forresten så gidder jeg ikke å si sånn priser på alt jeg har kjøpt i dag, fordi jeg rett og slett ikke husker alt sammen, siden noe har jeg til med kjøpt i sommer, så ja, dere skjønner sikkert det. Og så kan jeg egentlig bare sette i gang med alle klærne jeg har kjøpt. Jeg tar det ikke sånn etter rekkefølge etter når jeg har kjøpt det, men jeg tar det heller bare etter hvilke butikker og sånt da. Så jeg kan starte med den her, og den er fra Mango, og det kan hende til å sette den før. Og jeg elsker denne godsaken her. Det er en pelsjakke, selvfølgelig uekte pels, fordi jeg er imot det. Og den her, åh, den var så dyr, men så verdt det. Og den er bare helt hvit, og sånn. Og den er så fin, jeg elsker den, herregud. Og når jeg har den på meg, så sier folk at jeg ser ut som en isbjørn, og den er så, ah, I love it. Og så var jeg en gang i Sverige med pappa. Og da kjøpte jeg den kåpen her fra New Yorker, i merket Amisu. I hvert fall det er en helt sånn mørkegrå, sort kåpe. Så den er ganske lang, den går ned til knærne, under knærne. Uansett så er den perfekt nok i vinteren, det er ikke så utrolig kaldt her i Danmark. Og så har den bare sånne lommer her, og ja, den har sånn knyting og i en knapp. Den er litt sånn en målkåpe egentlig. Men den er utrolig fin. Og så kan vi ta, oi. Og så kan vi ta det jeg har kjøpt på Big Book, fordi, ja, jeg har kjøpt mest der av klær. Så den første tingen er denne genseren her, som jeg elsker så utrolig mye. Den er hvit, og så har den sånn snøring oppover hele, ved brystet, halsen liksom. Og jeg elsker den detaljen ved den genseren her, og så er den langarmet. Og så har den sånn ribstoff, stripete stoff, om du skjønner. Og så er den genseren her, som er helt sort, og så har den en V-hals. Så den er utrolig enkel, men også litt ekstra varm. Og så er den genseren her, som sikkert egentlig skal sitte tettsittende, men jeg vil ha den litt oversize, så da gikk det opp med størrelser. Den er på bare grå og hvit. Og den her er også ganske varm faktisk, for den er liksom tykk strikkestoff. Og jeg elsker, elsker virkelig striper. Jeg har så mye stripete ting nå, men åh, I'm loving it. Og så har jeg kjøpt den toppen her, som bare er sånn svart singlet, men det er også blonder, så den er litt sånn ekstra fin. Det gjør noe med den detaljen da, at det heller ikke blir så veldig sånn avslørende. Og så har jeg kjøpt noen bukser, og de første buksene er de der Superflex-buksene, som er mine absolutt favorittbukser. Og disse her er bare helt sorte, og så er de high-waist. Og ja, disse her har jeg brukt utrolig mye. Det er mine nye favorittbukser. Og så har jeg kjøpt et par blå, vanlige olabukser bare, som er sånn mid-waist. Og de ser bare sånn her ut. Bare helt enkle olabukser. Og det siste plagget fra Big Book er disse buksene her, som er sånn, de er liksom så vide nederst, så det blir sånn slengeffekt liksom. Og så er de sorte, og så har de bare sånn blomster på hele buksa. Og jeg synes de her er så utrolig søte, de har jeg brukt også masse. Og så har jeg kjøpt noen ting fra Hennes & Mauritz, og den første tingen er den genseren her, som er så søt. Og ja, den har sånn blonde nederst på midjen og på ærmene, og så er den sånn kremhvit. Og den er bare så utrolig søt. Og så er den skikkelig myk også. Og så har jeg kjøpt den t-skjorten her, der det står feminismen. The radical notion that women are people.
som jeg liker. Og den er bare hvit og sånn svarte kanter. Og jeg vet ikke om dere ser at den er skjev. Den har blitt krympa sånn i vask, liksom. Den har blitt krympa skjev. Så jeg skal prøve å fikse den. Og så har jeg bare kjøpt undertøy, og jeg har vel kjøpt en til BH. I tillegg til disse her. Disse her kjøpte jeg i dag, og så har jeg kjøpt en tidligere, men andre er vel på vask, tror jeg. Disse her kjøpte jeg i hvert fall i dag, og det er bare BH, liksom. Den første er lyseblå, og så har den blonde på seg. Utrolig fin, og undertøy er alltid noe man trenger. Så, blonde. Oi, shit, hva var det? Og så har jeg bare kjøpt en hvit en med også blonder. Og så har jeg kjøpt noen plagg fra Monki. Og den første tingen er en genser. Som også er stripete, selvfølgelig. Den er svart og hvitstripete. Den vibrerer sikkert på skjermen nå. Men den er bare utrolig deilig og ja, veldig enkel. Og så har jeg kjøpt en sånn cropped, litt oversized turtleneck top. Som også er helt sort, og så er den sånn stripet i stoffet. Fra Cubus så har jeg kjøpt en kjole som jeg måtte bruke til, eller måtte. Jeg skulle ha den til White Partyen, som var i sommer. Og den er bare sånn helt hvit. Og så kan man enten ha den sånn tvers over skuldrene, sånn som jeg hadde det. Eller så kan man liksom ha det sånn her, det kommer veldig selv. Og ja, og så er det bare veldig sånn søte detaljer på kjolen. Sånn rynket, blonde ting, vet ikke hva man kaller det. Så den er bare så flowy. Og så bestilte jeg en topp fra boho.com. Som er sånn svart, og så har den også sånn, ja, tråder, ting mellom brystene, for å si sånn. Har den samme utskjæring litt som andre hvite toppen jeg kjøpte. Så det var alle klærne som jeg har kjøpt, og nå går jeg over til beauty. Og jeg vet aldri ikke hvor jeg skal starte, når jeg bare går gjennom alt sammen, uansett hvor de er fra. Så det første jeg kan vise er neglelakker som jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt en hvit neglelakk fra Essie. Som, ja, bare er helt hvit i fargen, den heter Blank. Og så har jeg kjøpt to neglelakker fra The Pent. En som er bare sånn gjennomsiktig, som man kan ta opp på alle neglelakk, og en som er bare helt sort. Og når jeg var i studio til Selina, Karine og Agnes Louise, så fikk jeg også med meg neglelakkene deres fra T-Design. Og ja, så jeg kjøpte jo ikke disse her, men her er neglelakken til Selina, og der er til Agnes, og jeg prøver begge to, og de er utrolig fine begge to, så ja. Og når jeg og Tina Mandela hadde meetup hos Makeup Revolution i sommer, så fikk vi også med oss noen produkter igjen, og de har enda ikke vist dere, og jeg fikk fem produkter med meg, og jeg gikk bort to av dem til lillesøstra mi. Så første jeg fikk var Ultra Eyeshadows, Ultra Professional Eyeshadow Beyond Flawless. Faen gjelder det da. Og her ser dere fargene, utrolig mange flotte farger. Jeg tok veldig sånn naturlige jordfarger. Og så tok jeg med meg Ultra Blush palette i All About Bronze. Og det her er da, ja, bare bronzing palett. Den har jeg brukt en del, ser dere kanskje. Veldig fine farger. Og den siste tingen som jeg tok med til meg selv er et til blush palett som heter Hot Spice. Og dette her er sånn blush, for å si sånn. Ja. Og jeg elsker virkelig den oransje fargen her. Og ja, jeg brukte egentlig alle sammen. En god del. Så utrolig fine farger i dette palettet her. Og så kjøpte jeg en ny Anastasia pomade. Fordi jeg ville ha i en litt lysere farge enn den jeg fikk sponsa en gang. Så da kjøpte jeg en i fargen Top. Som jeg nettopp har startet å bruke. Og når jeg var i Norge så glemte jeg å ta med øynbrynskosten min fra Danmark. Så da bare kjøpte jeg en ny en, og den her er fra Inglot, og den heter 31T. Og så har jeg kjøpt denne her, concealeren har jeg faktisk kjøpt to ganger. Dette er mitt andre påfyll, for å si det sånn. Det er i hvert fall Urban Decay sin Naked Skin Concealer i fargen Fair Neutral. Ja, det er den lyseste. Og denne her er så utrolig god, jeg anbefaler den virkelig. Oi, og jeg anbefaler denne concealeren her virkelig på det sterkeste. Og så har jeg også kjøpt en annen concealer som ikke er noe særlig god, fra Rimmel London. Og så gikk jeg også tom for min BB Cream fra Maybelline, så da kjøpte jeg bare en ny en. Og det er i fargen Medium. Og denne her kjøpte jeg på Matas. Og så har jeg kjøpt en ting til fra Rimmel London, som er Stay Matte Pudre. Og denne her har jeg også hatt før, og jeg synes den var veldig grei, det er sånn matte pudder. Så da kjøpte jeg bare en ny en, siden jeg hadde gått tom for den. Og så kjøpte jeg enda en ting fra Rimmel London, og det er enda et påfyll, fordi den forrige maskaren min gikk tom, og jeg liker denne her ganske godt. Og den heter Wonderful. Og så har jeg kjøpt en sånn beauty blender til, som er fra merket W7, som heter Powerpuff.
Og så har jeg kjøpt en ansiktskrem fra Garnier som heter Moisture Plus Nourish Dry Skin. Og så har jeg kjøpt en sånn hand cream, hand wash ting fra Royal Bouquet. Ja, jeg kjøpte den på normal, og den var bare så utrolig fin. Det var egentlig grunnen til at jeg kjøpte den. Jeg har ikke lukta på den engang. Og den siste sånn beauty-tingen er bare en sånn leppestiftholder som jeg kjøpte på normal. Og så har jeg kjøpt noen hårting. Det første jeg kjøpte er en ny rettang fra Remington, og denne her er så utrolig bra. Jeg trengte bare en ny en siden andre var så dårlig. Så denne her kjøpte jeg da på Elkjøp. Ja, den har den mappen her som den kan ligge på og være inni. Og så ser den bare sånn her ut. Den heter Keratin Therapy. Og så har jeg bare kjøpt en ny hårbørste, fordi den andre har jeg hatt i sikkert 10 år eller noe. Denne her kjøpte jeg på Glitter. Og så har jeg bare kjøpt masse sånne små ting. Jeg har kjøpt en hårbøyle fra matbutikken, noen hårstrykker fra matbutikken, og noen spenner fra Hennes & Mauritz, lusspenner, og så en klype fra matbutikken der. Og så fra normal så har jeg bare kjøpt noen flere sånn gjennomsiktige hårstrykker. Og det siste som beauty hår-ish ting er flere flash-tatueringer som også er fra normal. Og så kan vi vel egentlig gå over til diverse og interiør. Jeg har faktisk noen hodeplagg og sånne ting. Jeg har fått kjøpt en ny sort hatt fra Urban, og ja, den forrige jeg hadde var veldig sånn bølgete, og den var fra eBay, så ikke så god kvalitet. Men den her er bare helt perf, og ja, jeg elsker den. Jeg skal ikke ta den på hodet nå, fordi da ødelegger jeg hårfrisyren. Og så egentlig innenfor sånn hårting, så har jeg også kjøpt en hårstrykk fra Brandy Melville. Og så har jeg også kjøpt et smykke fra Brandy Melville, som har en sånn liten, glittrende blå stein på seg. Og så har jeg kjøpt et pannebånd fra Hennes & Mauritz, som har bare sånn knyte foran her. Og så har jeg også kjøpt en til hatt, men jeg finner den ikke nå i alt rotet mitt. Men det er bare sånn sort fiskehatt fra eBay. Og så har jeg kjøpt et par handsker fra TGR faktisk. Bare sånne fake skinnhansker i sort. Og så har jeg kjøpt noen sånne vesketing, og det første er den her fra New Yorker. Og ja, dere hører det er masse penger oppi her. Rich kid, vet du. Så ja, det her er egentlig ganske sånn trend i Danmark, da man har den her i stedet for rundt rumpa. Og så har jeg kjøpt et til sånn handbunnet ting med en ananas selvfølgelig, som er utrolig søt. Jeg måtte bare ha den her, siden jeg elsker ananaser. Og så har jeg faktisk fått en bag av pappa. Ja, jeg kan egentlig bare ta den med. Det er merket St. Louis. Det er noen ting oppi den. Så det er bare sånn treningsbag i hvit, som jeg bruker alltid til trening. Så jeg bare fortsetter med diverse ting for tiden. Jeg har kjøpt en to-go blender i rosa, og den er ikke oppi her. Den står på kjøkkenet mitt, men den ser bare sånn her ut. Og så har den to kopper inni seg, to lokk og selve blending-tingen. Og den er utrolig kjekk. Jeg har brukt den så mye, og ja, jeg bruker den da til å lage smoothies. Men ja, så verdt det. Jeg elsker den her. Den kjøpte jeg på Clas Ohlson. Og så har jeg kjøpt en ny harddisk som jeg trengte. Den her var fra Elgiganten i merket W. Den heter My Passport Ultra, og så har den ny sølv. Og den er så utrolig kjekk. Det er 2 TB på den her, og den er så liten. Nå kan jeg redigere masse. Og så har jeg gjort et veldig stort innkjøp. Det har dere kanskje fått med dere på Snapchat. Jeg har kjøpt en ny Mac, og ja, jeg har forresten trekket, fått sånn skin fra Cakesapp. Så jeg kjøpte MacBook Pro Retina, den som var min lagringsplass. For den var jo utrolig dyr, den har kostet sånn 13 000 eller noe. Men jeg trengte en ny Mac, for den andre var nesten helt ødelagt. Den var helt stygg, for å si sånn. Så ja, dere vet jo hvordan en Mac ser ut. Jeg elsker den, jeg er så glad for at jeg kjøpte en ny. Og så har jeg fått en selfie stick av Nori Screens, som jeg tror jeg er fra TGR. Tenkte jeg bare kunne ha med den. Og så har jeg bestilt noen deksler fra eBay, og det er et der det står 100% boys tears, som er utrolig søt. En med mini Starbucks på, og så en med elefanter. Det var på de jeg husker at jeg har bestilt, kan det til flere. Det er sånn, who knows? Og så har jeg kjøpt noen interiørting. Jeg har kjøpt denne her fra TGR, og det var sånne liten buildings som jeg hittil har bare nøklene mine oppi. Og så har jeg kjøpt den her fra Hennes & Mauritz Home. Det er et gull ananas som matcher med den der. Og så er det faktisk et lys. Så har jeg kjøpt et gullbrett. Det er fra Søstrene Grene. Og så den kurven her fra TGR, som er sånn gullkurv, som jeg har frukt eller sminketing oppi. Og så har jeg kjøpt egentlig masse interiør, men orker ikke å finne alle sammen nå. Og så har jeg kjøpt stoff og sånt, sånn som dere ser i bakgrunnen her.
fra Stoff og Stil, som jeg har trekket av med sengen min. Og det er mange som har spurt hvor mandala-teppet mitt er fra, det som henger i bakgrunnen her, som jeg også har i bakgrunnen min i Norge. Og den er fra eBay, kjempebillig. De trenger kun å skrive mandala tapestry, tror jeg der. Så kommer det opp mange forskjellige, så de er så utrolig fine. Og så er vi på slutten av innkjøpsvideoen. Nå er det bare noen sånn diverse skoleting, for å si det sånn. Først kan jeg vise dere to bøker som jeg har kjøpt, bare fra ARK. Perfekt kjemi og grenseløs kjærlighet. Perfekt kjemi er absolutt til å anbefale, den er utrolig fin. Og dette er da toeren som jeg ikke har stanset på enda. Så ja, da jeg bare kjøpt to bøker, jeg elsker jo å lese. Og så har jeg jo fått min personlige almanakk, fra personligealmanakk.com, med almanser på. Og så fra søsteren Grene har jeg kjøpt to sånn notatbøker i marble. Og så har jeg kjøpt en sånn bok her med blanke sider som jeg tenkte å skisse i. Og så har den en slags sånn marble-tekstur-ish ting her den også. Og så har jeg bare kjøpt en sånn tegneblokk som jeg trengte skolen med pingvin på. Og så er det en liten sånn notatbok som jeg kaller for kosthold og trening, som er gull og glitrer. Og de siste tingene jeg da har kjøpt fra søsteren Grene er bare en sånn stifter og dobbeltsidetegn. Og det var egentlig alt jeg har fått alle videoer å vise dere. Jeg håper i hvert fall at dere likte denne innkjøpsvideoen her. Det ble jo Black Friday pluss pluss pluss. Så jeg håper ikke at videoen blir alt for lang, men ja, jeg håper at dere kom dere gjennom videoen. Og hvis dere likte den, så gi den en thumbs up, og gi den en thumbs up om dere ønsker flere innkjøpsvideoer. Eller gjerne kommentere det under, eller send meg en snap. Og ikke glem å sjekke bloggen min, emmabraten.blog.no. Link står under i infoboksen. Og så ses vi veldig snart igjen. Ha det!